Ja, Tom Nordli, det ble dessverre tap 2-4 for Ålesund. Hvordan vil du oppsummere kampen I dag? Nei, vi jo klart best første halvtimen, og 4-1 I målsjanser alene med keeper og danse på streken, og det ofte forskjellen mot gode lag, at vi dårlige på nekte innlegg, og vi dårlige på markering, spesielt på andre ballen. Altså, vi gir en match på første ballen, men på andre ballene så plukker de opp, og det føles helt uvirkelig å gå til pause med 0-3. Men vi visste jo de var gode på det, slo 21 innlegg I forrige kamp, og det skuffet meg litt at vi blir tatt på det vi var godt forberedt på. Sånn rent spillemessig og sjansemessig så vi jo fullt på høyde, og annen omgang så spiller vi 1-1, og så det surt å få rødt kort på Ajob når vi har to midtstoppere, Fredrik og Mats, ute, for han viser en reprise på Discovery her også, og det ikke noe gult kort det andre på Ajob, altså. Så det surt, og konsekvensen stor. Men hva skjedde med den utvisningen? Nei, han bare prøver å ta ballen før keeperen, og så treffer han hånda på keeperen, og så prater jo dem veldig mye for å få rødt. Så. Men vi var fullt på høyde I det første kvarteret. Hva skjedde der når det kom tre raske på 7 minutter? Det som jeg nettopp har svart på. Innlegg. Nekter ikke innlegg. Dårlig markering. Vi ble juniorer I boksen. Jeg synes vi best første halvtimen, ikke bare første kvarteret. Så vi blir litt preget av baklengsmålet. Når vi ikke skårer på de store sjansene selv, så blir vi litt preget, og det sånn vi må lære av I denne divisjonen. Men jeg føler på det beste at vi kan slå hvem som helst. Men I etterkant, tenkte du, hvordan fungerte kampplanen sånn I etterkant, synes du? Kampplanen fungerte bra, da, bortsett fra en ting, at vi nekter ikke innlegg og markerer. Presset vårt satt, vi var gode med ballen, utnyttet de rommene vi skulle offensivt. Så det var bra. Det den ene faktoren med å nekte innlegg og markere, som vi var litt uenige der om vi skal følge ned med indre løper og ving, eller om vi skal skyve bekkerekka mer, og det siste burde vi ha gjort I større grad, som vi gjorde mot Jerv. Så, men vi går hit for å vinne. Framfor å legge oss I 4-5-1 og prøve å få et hele resultat, så går vi for å vinne, og det kunne vi ha gjort. Men på 2-4 så følte du på et tidspunkt her at vi kunne ha kommet herfra med et poeng? Ja, det følte jeg. Vi gjorde noe bytter for oss å få orden på det defensive på kanta dem, for de spilte jo nesten med to vinger, og dobla dem med Trandarsson og han engelske bekken. Så det følte jeg, men så får vi det røde kortet når det en 1 minutt pluss 4 I tillegg, og da måtte jeg legge 4 bak, for det jo begravelse hvis du fortsetter å spille 3 bak med en mindre. Men det var ikke denne kampen vi skulle vinne I år. Alt annet enn altså, tap hadde vært bonus. Nå kommer en del lette kamper fremover, eller med Tromsdalen hjemme? For seg som nyopprykket, så det ingen kamper som lette. Og tro at... At det å sette ut skoene mot Tromsdalen, vet ikke hvordan det gikk med dem I dag, men... 3-3. Mot... Sandefjord. Ja. Og det viser det bare at alle kan gå på en smell som de gjorde, så det... Så får vi se hva vi gjør med midtstopper til neste kamp. Mats har brekt beinet ute med en liten strekk, Fredrik, så... Vi har muligheten til å kjøre Skogsrud inn som stopper og inn med en bekk. Så får vi se hva vi gjør. Men... I utgangspunktet så jo alle kamper for oss, vi ikke favoritter I noen. Men du sier at det var ikke denne kampen skulle vi vinne. For meg så var det det. Okay. Ja, god tur inn til Oslo, så lykke til videre. Lykke til.